Hei, velkommen til en helt ny episode av et nytt spill som har startet på kanalen, som dere sikkert ser nå. Jeg har egentlig ikke kommet så veldig langt på dette spillet, men jeg kan jo prøve meg litt og sånne ting. Så ser jeg level 2, og ja, jeg tror jeg er ganske... Nei, jeg er vel egentlig ikke så veldig god, men... Nei, men vi kan vel egentlig bare prøve å spille online, skal vi se. Ok, så man kan ikke trykke på de, nei. Ja, vent det der, ja. Ok. Ja. Som dere sikkert har skjønt, har det ikke kommet noen videoer på kanalen den siste. Det er fordi jeg har fått meg et nytt redigeringsprogram. Det programmet gikk helt gærent, så den... Det ble for dårlig kvalitet på videoen når jeg filmet med Fraps. Når jeg drev og spilte Minecraft og sånne ting. Spilte inn mange episoder og sånne ting, men de episodene ble ødelagt etter jeg hadde prøvd å redigere dem. Så derfor må jeg starte helt på nytt. Så da vet dere det i hvert fall, men nå skal det komme flere videoer videre. Vegard kommer til å legge ut flere videoer av dette spillet her, tror jeg. Ja, så dette her tror jeg blir ganske spennende, egentlig. Starter vi ikke snart da? Dette spillet er et gratis spill på nettet. Bare søk på War Thunder, og da får du opp spillet på Google, og så bare trykker du på Free Download, som det er sånn svær rød greie på. Og så starter du bare med en gang og bare laster ned, men jeg brukte veldig lang tid på å laste ned på min PC, så ja, tok sin tid. Så, men jeg synes det er et veldig bra spill, det er bra kvalitet, du kan både kjøre tanks her også, men jeg synes det er ganske kult å kjøre flyet da. Ok, jeg skjønte at hvis man trykker på V, så får man zoome, ok, sånn, ja, ok. Nå har jeg faktisk ikke prøvd den da. Pappa. Åh, helsikke! Opp. Hva skjedde? Det er svart. Hva er det? Jeg må prøve å trykke litt på knapper her, for jeg vet. Åh, nei, jeg skal ikke gjøre det. Åh, helsikke! Hva skjedde det der, da? Med røyk! Åh, fett! Åh, jævlig kult da! Man kan få sånn røyk! Wow. Ok, men jeg tror jeg må skal knuse de her borte her. For det må vi gjøre. Og så kan vi knuse de andre på ja da. Oi! Dæven! Smalt noe så i helvete! Skal vi se, ja! Der er et fly! Prøv å skytte litt lenger opp. Der treffer jeg. Åh, jeg treffer den! Åh, jeg treffer han! Ja da! Hva er det for noe? Blir slem? Ok, men nå har ikke jeg mer ammo. Oi, dæven, jeg blir skutt på! Blir skutt på! Hopp. Jeg vet, jeg bare tar en sånn loop jeg for den. Det pleier ofte å gå bra. Det er alt å gjøre på GTA, hvertfall. Hva skjer nå? Hvor er det her, den? Nå tror jeg flyet har blitt litt rart. Ikke? Ok, vi kan prøve å ta det der. Han der prøver å ta. Hvem ser vi? Ja, kom igjen! Kom igjen! Ja! Som du ser nå, så er det ganske bra kvalitet når jeg kjører over skogen her. Jeg prøver ikke å treffe treet da, så jeg ikke dabber. Oi, her er et fly. Ok, vi prøver å ta han der. For vi fikk jo ganske mye sånne der løpegreier, eller noe søvn og vann. Ok, ser du ikke, jeg kjører, ja. Kommer ned med han. Han der er rask fly, hva kan han bare beklage? Nei, jeg tror han kan... Åh, der borte! Og det er flybassen deres. Hvis du ser oppe på toppen på mappen der, så ser dere en sånn der liten strek. Det er visst flyplassen, tror jeg. Hvor er flyplassen?
Ja, det ser, ja, det er en lang slett der borte. Skal vi se, prøv å ta de der borte der, ja. Ok, så kan... Ok, det er en blå en der. Tror jeg det er en rød en bak meg. Ja, han er litt lenger bak meg. Der, der er en rød en. Han der er i hvert fall ikke langt unna. Der er han redd med meg. Prøv å ta det der. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ok, nå prøver vi å ta han med en sånn her slemme. Han der! Der borte! Da tar vi. Armen går alarmen her nede. Der. Å, kom igjen. Kom igjen! Dæven, det var nesten bedre! Jeg har vel ikke på røyken? Ok, jeg tror ikke det er så lurt, for da kan du liksom se hvor jeg er. Der er det en! Oi! Ja, det gikk jo veldig bra. Krasja. Åh, så mister flyet, ok. Ja, når jeg mister alle de to flyene, så kan jeg jo slutte episoden. Ok, skal vi se. Ok, men jeg kan prøve å ta de flyene, eller jeg vet ikke, skal jeg prøve å ta de bakkegreiene? Skal vi se, jeg kan prøve å ta de som er der på bakken. Ok, nå starter vi. Jeg kan jo prøve å ta noe fløy da. Hva var det der? Skal ta han der borte, kanskje? Eller... Ta noe fløy nå? Der... Ser du røyken etter sånn der hadde jeg etter meg i sted? Det var litt dumt. Jeg er ganske stille da. Da begynner jeg å nærme på han, du. Det var hørt for mye det der, ja. Skal vi se. Ok, nå er det noe som spør meg på Skype-høret. Jeg vet ikke om dere hører det. Nå har gått den der. Ok, nå er den der. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja, ja, vi treffer den, vi treffer den, vi treffer den, vi treffer den, vi treffer den. Kom igjen. Dæven, han kjørte jo rett ned i bakken. Hoho. Oi, dæven. Skal vi se. Ok. Er det noen sånne biler her? Jeg har lyst til å ta sånne biler. Der er en bil. Ja, der tar vi, vet du. Ikke det, men der er den. Er den her borte? Der er den. Der vi treffer den. Og vi tok inn. Ja da. Oi, dæven, jeg blir skytet på her. Oi. Vær snill, ikke skyt meg. Vær snill. Å, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Han er rett ved siden av meg. Der er han. Der! Opp, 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 opp! Fuff! Oi, dæven, ser jeg sånn skudd på ruta mi, ja. Dæven, dæven, dæven. Ok, nå... tror jeg... Oi, nå begynner det å gå dårlig å kjøre opp på meg. Oi, der. Det gikk ikke så bra. Jeg kan bare sjekke Skype-en av hvem er det som driver og kødder her nå. Ok. Greit. Fuck. Vegard har vist gjort noe kødd her. Skal vi se. Jeg vet ikke om det ble et lite hakk nå, ja, men... Det er hvertfall Vegard som driver med kødd her, med meldinger. Skal vi se. Bare bli med den greia her. Der ja. Kom igjen. Ok, vi prøver å ta et fly nå. Hvis det nærmeste er vel den der. Den tre kommer. Sånn. Den blir litt, så blir det litt tak her. Hei, velkommen tilbake. Det ble et litt stopp her nå, fordi... Jeg har akkurat bestilt flycam...
noe som heter Flight. For de som ikke vet hva det er, så kan dere søke opp det på Google. Det er en ja, det er en stabilisator som ser ut som ja, det er en stabilisator som kan sette kamera på, som jeg har bestilt. Og den er vist på vei, tror jeg. Eller nei, jeg tror ikke den har blitt sendt enda. Så vi får se. Det får vi se når den kommer da. Så det blir spennende da. Så da håper jeg dere fortsetter å se på kanalen, og så ses vi i neste episode det vet jeg ikke helt hva det er, men det blir noen sånne kule greier da, hvertfall. Så da håper jeg dere ser på videre. Husk å like, abonner, og abonner for de som ikke har begynt å abonnere på kanalen. Så ses vi i neste episode av Noe Spill. Ha det bra.